Altså, hvis en nordlending prater skit om søringa, da flirer folk, og de får eget TV-program, og han Tore Skoglund er programleder. Men hvis jeg som trønder kommer i skade for å si noe ufordelaktig om folk sørfra, for eksempel folk fra ja, nede i Pakistan, eller nede i der, ja, da er jeg rasist. Herre henger ikke på greip, og vi er flere som har reagert på herre. Ja, trøndere. Ja, ikke bare trøndere. Det er mange forskjellige grupper i landet og i verden som har reagert på herre. Ja, også trøndere. Jeg har lyst til å gjøre en liten støtteerklæring åt meg selv. På vegne av flere trønderokkere. Bassisten i DDE, han Terje Tyskland. Og jeg. Ja, og du, Gjørleif. Rolig nå. Og glem at du er halvt tater. Og unnskyld, sa jeg tater. Jeg mente roman. Jeg dikta hele dagen om dem fra Pakistan og alle stønadspengene som de fikk. Og hvis jeg ble så fin, så spilte jeg skiten inn og krydra meg i brokken dialekt. Så ble den sendt på lufta, hele landet ropte hufta. De gikk løs på meg med hammer og med sag. De kalte meg for rasist, da ble jeg ganske trist. Jeg sa det her er humor, det er i Trøndelag. Og tirre tirre ditten ti, og tirre ditten ti, og tirre ditten tirre ditten ti. Da var det tirititten piss, det her er tirititten trist. Det må da være lov å være litt rasist. Jeg har fire gamle pakkisvitser og en stille drøm om VG-lista. Men det bare på tull, ja da, jeg er ikke rasista. Jeg sto alltid på de svake sida, men nå må jeg følge med i tida. Sparke litt på dem, nederst på lista. Tenk at jeg gikk fra å være frontfigur i Vømmøl spellemannslag. Slåss for solidaritet og lønn og 8 timers dag. Til å synge stygge sanger om folk fra andre land. Ja, det må vi gi meg jobb i Plumbo, som ekte møkkamann. For jeg har 4 gamle pakkispizza og en stille drøm om VG-lista. Men det er bare på tull, ikke? Ja da, vi er ikke rasista. Jeg står alltid på de svake sida, men nå må jeg følge med i tida. Sparke litt på dem, nederst på lista. Alle sammen nå, og tirre tirre titten ti, og tirre titten ti, og tirre titten tirre titten ti. Da var det tirre titten piss, det her er tirre titten trist. Det må da være lov å være litt rasist. Og tirre tirre titten ti, og tirre titten ti, og tirre titten tirre titten ti. Da var det tirre titten piss, det her er tirre titten trist. Det må da være lov å være litt rasist.